føler du deg alene med bipolar lidelse? På åpent treff kan du møte andre i samme situasjon som deg. Treffene organiseres av frivillige i Bipolarforeningen og er et trygt sted hvor man kan snakke om alt, dele erfaringer eller bare lytte. Tilbudet er åpent for alle som er berørt av bipolare lidelser og er helt gratis og uforpliktende.